Hvis det først skal avmarskes til det som stender i språtan og lesas nyer til det om det finnes i språtan eller ikke, så sier jeg av pavan til vi som språtan. Hvis jeg har ho å skrive året jøgn, i stedet for jøgnon, så skriver jeg året jøgn, og det forstendet du. For tog om du ikke hever disse OM-endingene. Ja, men det i familie ved gegen, av tyskon, og av islandskon gegen. Tar sia I gegnum vi kvørst, men grundåret bare gegen. Og det du så ikke, ja, men det gegen. Gegen og gegen. Og jøgn, jøgn, jøgn og jøgn, og jøgn. Nyre jøgn, tverstur jøgn. Da har du året åttan OM-endingene. Så jeg skriver jøgn var han Herre Jesus Krist, akkurat som ikke, da spyr jeg angan etter. Så lengt færre forbrenter enn så. Jeg lærte meg ikke binda av malslion tosshøtten, og baugon og reglon, og vi har ikke nekka, jeg var ikke mal politi, jeg var ikke mal politi I meg. Ikke, jeg nokte jeg hava det. Men skal jeg skrive omkring vanlig en tekst, skal jeg skrive en teltepost til omkring, så skriver jeg ikke jøgn, så skriver jeg ikke sånn skaldslig, onker vil sagt snedig ord, onker kan se det fyr, det finnes det ikke språtan, så det ikke til. Jo, det til. Det jo til, ta jeg av skriva deg. Ta det til. Skilet du da, og har vi skriva da, stendig det her av blænon, så det født, om det dama det løy. Det da. Det født. Ja, men det omkant vir til. Jo, det vir til. Ja, om det ikke vir til lukka mykje, det til nu. Det til nu. Malle ikke støpt I stål. Det det ikke. Du hever retningslinjer, og du kan säga det som skriva, ja, vi tar først her, og fra seia brevn og brøven her, og I bøkene til Rikard Lang fra 13-14-talen, så hever du kveien, ja, det først, fra at du først byrja inntil det hever du først. Løy du her. Ja, men til vi har funnet på en halvtrus år som ikke engang finnes her, ja, så finnes det nå. Og de jo ikke kommet ut og leser luft, altså de jo, de har en logikk. Og de smuja I tog at det var tørver av dem. Ja. Men mangler I år, så hokse, at det sier bare, at det innebærer bare heltene. At det innebærer hine heltene. Man mangler et annet år, at det for grunt, at det for lyd sigende, eller at det for vanligt. Det må være mer merja, en ordentlig kjøppet av bøyte og I ordentlig, du skal titta noen gaua løt, og du skiljer det. Jeg hadde 2 stånar setter saman her, du skiljer 4, du skiljer 17, og så det samansveisa, og du fætter det. Du skal bare hava forstand. Det hever du. Og det nemlig at her, at slå opp I språtan og det kan øyne kvar. Men at her var et målslitt øyra, det er ikke øyne kvar. Det måste du skaffa der. Hvordan du først her? Vi at vera målslige ahover. Det kan ganske hjelpe der å slå opp 5000 færre språtan, det er ikke verre. Ikke bare her, men I førskon årabøkon og øtlun årabøkon. Men ta du gjørst her. Hvis du slarst opp, uansett hva du slarst opp I, så det en raførsla. Du spørst hva sier hendanbøkken. Slarst opp en så sier noe annet. Og som jeg ofte har sagt, at ungen årabøk en
Ange vanlig ordabok en etymologisk ordabok. Etymologi åra opprunna frøye. Åra opprunna frøye. Og det en frøye som byggest av til hver årene kommer fra, og så du ut i tog, ja, men du har 8 mal her, men du har grannamalene, og du har mal 18, jeg tog ikke om togst og uslengst og svengst og ditten datten, og norrønt. Det her vi kommer fra. Såløs kanst du halda det innanfor tog mal, men her neiut og ta i neiut så kanst du tøtja 8, eller nei, men da må jeg velja smuja hetta, eller utbyggja hetta, eller skriva såløys. Jeg bruker ikke hessa fyrirsetningene, selv om man omkant brukt fyrr. Et hånden, i stedet for bare hånden. Han bygde jo et altar et herranon. Det er merker ikke at han bygde et altar og på et herranon. Jeg vil øver ikke. Nei, et herranon. Det er merker, han bygde herranon og et altar. Jeg så ikke at du svenskon for søren, åt honom. Det merker bare honom. Og jeg bare gjørst det her. Jeg har mot skrivefrals. Jeg spiller ankan etter. Det var ankan det gjør. Jeg legger ikke høy kvett. For jeg må stå aldri helt om i en gang. Eller frauskapasjetter. Eller kvett som helst. Det er ikke det. Det kan halda hva det vilja. Det kan halda hva det vilja. Jeg halter nemlig dette som jeg vil. Og da er det jeg som skriver, så er det jeg som skriver. Da er det noen annan som skriver, så er det han som skriver. Hvis du ikke har respekt for deg selv, hver søren skal så hava det. Hvis du ikke har respekt for deg selv, så har jeg helt ikke respekt for det her. Så er du nian for alt lammarsk. Takk det saman til gladde revolverateis. Alt dette tås jo om tal og fralse. Altså, det sjalt konseptet, at man skal tåsa om vi tar tal og fralse eller ikke. Det nian for alt lammarsk. Angen når det finnes i uitui. Sjálvan det av tal og fralse. Øyne hvor er rettla møyna det som han møynar, og møynar han ekka ting, ja, ver han spurt, og så sier han det som han møynar, og ikke anna. Så vi heva talefralse, og det skal vi nokta for jeg vil høre at diskutere om vi heva det litt, det heva vi, gjør så vel. Nu kører jeg bil, så får jeg tankar med en kører, så stedt så gjør jeg brått, tykker. Grunden til at du stitter år nyer til dømes jøgn og nyer til jøgn, det legg mest til, hvor sier vi til dømes atlan vi tvers og jøgn? Altså, klei tja Jesus, kyrstelen var voven ur øynun nyer jøgn. Det stendur, nyer jøgn. Hvor skriver jeg nyer jøgn og øynun norre? La nyer. Jeg skriver det i øynene, ja. Alla min ut i jøgn, og tvart i jøgn, og nir i jøgn, og sånt. Og utan oamending og samansett. Hva gjør man det? Det en kjensla. Det en kjensla til å vel. Du er hittet for negv. Ikke alla min tvart i jøgn, noen, nei. For negv. Det langt som metta, og det neiut, og du skiler det vel. Og det gjør det serstakt, det gjør det flottere. Men damer det bedre så. Hvis mer damer det bedre så, ja, så skriver jeg det. Jeg spyrer ankan etter. Ankan. Her var vi meningsfralse. Så har vi talefralse. Her har vi talefralse. Så har vi sjående skrivefralse. Og der skal vi nok da lette nekran skjerja ui, eller klippe ui, eller setta merski ui, eller boita merski ui, eller nekka som helst. Det kunne bare eta det som det eller halda så vekk. Skulle öll nudj år og ting og ventingar og setjer som kommer fram i malen og være smøye av fargamansstoltene? Det tøyr? Det nok til 4. Nå, til øyne hvor skrivande, og så vil det givet ut, og så det til at akkurat lever ikke. Jeg var bare til som stender i Bibelen, til lever. Til lever. Før skal King James kommet ut, hun lever.
Og da omgant vi, Guds år som stender og værer om æver. Det stender i 4 Petrusbrev 8, 3-25. Lever og værer, la værer, ja værer om æver. Så at om det kunne dama det løy, jeg vet til godlesingar heta av Bibelen, men hon rettelig definerande. Og ting som smuja, som kommer ut av Bibelen, de standa. Det standa. Og sagt du, et år skriva. Han sjálfur hans nær vidare. Skriva et vårt akkurat. Og tan bøkken kom ut i 1945, 6 og en annen bøk. Og her finner du hatt året. Det uslengst, nei, det en første bøk. Her stender hatt året her. Og hans må da sjálfur ta vann omgående fram. Du finner det ikke språtan, men altså finnes det? Ja, det finnes det i bøkken her. Og hver forstande det? Ja, det kan skal forstanda bare 2000 føringar hatt året her, men de som forstanda det, de forstanda det. Og finnes det? Ja, det finnes. Det utbrøyt? Det vanligt? Nei. Hva det for det år? Nei, det år som videre å skrive i. Ja, så det. Og språten kan heta lost. Språten er sutt. Lett språten ha sutt. Han kan ha hva han vil. Jeg vet det som jeg vil. Amen. Og enskon hever du nekvar årebøker. Du hever vanligere enskar årebøker du vorst. Jeg vet ikke hva det allar øyta. Men så hever du OED, Oxford English Dictionary. Hon kostar henne rævligere kvot. Hon finnes du flere bintun du vorst. Det kallar man enskun exhaustive dictionary of the English language. Her finner du lukka som ödlår. Og i undantøk og alt, jøkken alla tøyina. Og til her, og vi vet og kanskje manglande i føreskund, vi har språtan og føresk årabøkken. Ja, gjer en æra. Gjer øyna som tøtje for seg tjøk. Hun skal fytla en halva hittl. Vi ödlun årabøkken og føreskund, som nekkan hever skriva i. Så hever du en føresk årabøk. Fyrst fyrir jeg hørte til dømes at engst hever 500.000 år. Og hva det førest? 32.000. Sommer sier, du finner òsne, engst kan òsne ha 130.000. Men så det så nøy, hva tenker du sammen om alt, så 500.000 år. Du engst så rævlig rukt. Og stappa og stua. Du finner 4-5 nuanser og 4, du kan velja akkurat hva du vilt. Og du skriver det som du vilt, bla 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 bla. Akkurat som du vilt. Det det rette. Men talefralse omfattar ikke det at du ikke dår gjøre måna kvannfattelig og kvannfattelig. Gjørst du feil, og du sier, ja, men jeg vil bare skriva så. Ja, så det bort. Det var omgående rett. Men du vitande og lisen og alt det her, og då alt det som ta vanliga skolaskipan, studentaskolan, alt, årabøker, alt det kan læra deg i røver, og du sier, hva skvett? Det for trångt. Det ikke rom for meg nye år en gang. Og du smøyer fullt av noen år, og hva skvett? Ja, jeg har gjort det her. Og så gjør du det bare. Lett ångan stekka der. Ångan. Og her sier jeg akkurat som at du vet at jeg arbeider under gode, så jeg om for launa. Og det målslige jeg om for frauskapar, bla bla bla, folkaskola, lærarskola, pjatte, håndan til utgånd. Jeg gjør akkurat som jeg selv kjenner og føler meg drittna til under gode. Under gode. Og jeg vet at man bor tjejer i Osland, så om man så kommer atter, ta alt i seg av en mann som snakker vid det, at alt det her, alt vil krystallisere. Man får et målslitt øyre til man høyrer, jeg høyrer etter, enn jeg høyter noen, varst du.
Jeg hører det om det skal være ett eller ikke. Nei, ja, sjølvan, det er leva for kjærst. Ett skal være her. Oi, ja, men det er veit i øysene. Ja, men oi, 17 oi, her det kommer til at ståner never eu, til dømes. Eu blir til 17 i. Nå er 17 oi, mann i. Og så var alt dette her, pjatti her, det dår man bare. Sjølvan det. Så måste sjølvan det ha vært døme, du sier eu til 17 oi, hva mener du vi? Det er mer kraft. Røyma? Hvor øyde det, hvor er røyma 17 oi, og hvor øyde det røyma? Det er tøy at stånen er rum. Du har den jo en rumme, røyme du, så først ut i rummen. Du har det 17 oi, ikke 4 oi, det kan du ikke. Tøy at her skal det ha et etymologisk forstand, vet du, skil. Rum er rum, og røyma er ryma. Det blev til rima og ryma førskon, men opprunalig det var ryma. Ryma. Varst du, ha? Til at stinke av ut ur rummen. Han rymte. Han var ut ur rummen som han var ui. Til at ryma. Og døy her. Hever du et etymologisk forstand, og hever du malslet skil, det hever du annakvart, det hever du annakvart vi født, som en gava, som du hever utbyggt og opplete og fyllt vi vitan, som du så brukar og øyser av. Og hvordan gjør man det? Kan man gjøre det ved å lese trusja bøker? Ja, hvis du plussar det ved at hoksa om det og 5.000 timmar. Hvis du leser trusja bøker og hoksar om det 5.000 timmar, så skal det nok flaude i seg der. Så er det å få et malslitt øyre, eller få et innere forstand, og en kjenslu. Jeg snakker med mann og jar. Vi hukte etter en halv, hever så snakk tøla, minna, jeg hukte. Og han sier, jeg minns det der. Fær bara vidare. Och så skulle jag skriva det in och så säger han ta första av det, ta nästa av det, tredje av det, fjärde av det, femte av det, sjätte av det. Hur skulle han veta det? Han skulle bara lägga han tid har du har ett inbyggt center till last det här. Minnas tjejtöl, även om det är nog så stor. Det kan du bara. Det är andra som har ett inbyggt malsligt center att här att det lever för chest, smakar för chest, känns för chest. Hatta smakar rätt. Vad ska jag kan göra detta än bättre. Ja, sålesnär. Först ur jögn, självan det det här. Ner jögn, ut ur jögn. Och ditten datten. Det varst du bara. Och vad andra halta till lika mycket. Det har vi inte förstand på. Det har vi inte förstand på det. Du skulle halta mun. Amen. Hvis du erst malsliga fører, og hever de malslige parametrene innbyggt og do deg, og fra utgangspunkten doer alt, så ikke som forar her at sveisa et nytt år ur tvøymen stålen. Harmavrøye. Så er du skiler til at tar du gjersta, så brukar du kvarsfall. Harma. Det kvarsfall. Harmavrøye. Harmslivrøye. Det det som det er. Det er harmavrøye. Han var harmur, virkelig kjedder om nekka, og det førte til at han var vrøyer. Til harmavrøye. Jeg var harmur til å være gjør du kjedder til på en måte å være for harma av røysene. Harmur, hun harm, han harmur. Harma vrøye. Det en blanding av tøymen på av, hoksa der til. Da finnes det ikke sprått av noen. Til meg loika folk, hva finnes det sprått av noen? Så er du bedre du enn av malslige rammer og med så fyllig enn av såntur. Vil ikke sånn det? Ikke har om det en gang.
Det är det. Här var det alltså med. Så hon tid allt att gå in över rammen så galet det vilja. Och jag också om det. Jag kan vara havn då visst och jag satt annars han ju boja och så hukte jag satt vid när tält och gjorde onkel örnder. Så knappt pickar de med på vinter jag skrev ner och du känner inte mig jag så först du. Nej han var en skrivande personer. Och då var väl det som du gest. Jag vill äntligen få en signerad bibel från där. Helt onkel nej jag har onka. Jag ska se mig adressen så ska sända där. Så jag säger jag ska sända honom. Och han ber mig skriva en halsan. Och så han det, här skriver jag en halsan. Av förskun King James mål. Krytta och väl. Jögn var han Herre Jesus Krist. Jögn Herre var han Jesus Krist. Här skriver jögn. Det först King James mål. Men skriver ju en teltepost. Och ett landa och till en annan mottagare. Som utanför Bibeln och svärerna. Så det och en ören gire. Och en ören gire. Men skulle jag färdig skriva akkurat mera så sånär. Hvis jag skulle färdig skriva själv en bok. Ge en bok till dömes om tøyngararbeid. Så har jag en blandingur. Jag har brukt ta Lucas som ta i hoxium till tingen så har jag brukt ankrat om orden som jag har funnit på till förskrivning James först då. Det hade väl ju här. Anko det inte med anko då är inte så där sammansatt. Akkurat som vi själva føler. Ta må vara fralse. Och jag säger det kun ta fralse. Och ta säger så harst för att du ska skilja det fralse. Lätt inte när kan täcka fralse från där. Søren danser da til. Snakk om, her har vi skrivet fralse. Kunne vi skriva hva vi vil, ja? Sjálvande kunne vi det. Kan du säga det som vi vill? Ja, du säger det som du menar. Du är skojt bøytur hvis du ikke gjør det, ja. Så du bunden av sånn her socialistiske og marxistiske tosshøyden og stor i havn som at som tidligst vilja lata som om det kunne største okkur. Det står ikke mer. Og jeg også om det at 7-2-3-4-5 så har vi hørt kjøra skale. Eller var det SMS-drøya nøyder? Ja, kjøra skale i øyder han vist. Han tog som til, nei, vi skulle få frals, jeg skriver X og Z og alt tørstavner hvis vi vilja. Først King James lengt framan for kjøra skale, du langt og gjørsta. X og Z og ditten og datten, akkurat som hun vil. Jeg skriver som hun vil. Og først King James skriver som hun vil, veist du. Hun frals. Det er jo ikke frals til å synda. Man ikke frals. Nøyt ikke at det frals vi da finner som høver for kjøtt. Jeg synda, du veist, nøy. Det som sier der, er at du hever de målslige parametrene i ordan, du dår det her, og så først du vil gjøre. Ok, du er alt det her. Så først du vil gjøre. Ja, hva det til annen enn å slåa, a genga nutja slåa fyrir nutjon, og som sier han at et år skriva i en bok som hva maler dette? Det er ikke uslengst, det er ikke norrøn, det er først, det er spesielt først, hva det dette? Det er en først bøybel, det setter kulta gorsningar nere etter rikjen og nekvun sosialistun og marxistun og dævlun i havn, det var ikke. Ja, det må da bæra gjøre, det fløyte, ja. Det tykker vel ondt. Men, du tar vita da, at det som kom ut i bøybelene, og en bøybel, det ganger, det smøyer inn i hjørsten av falskje, og det kommer ikke ut atter. Det får det ikke ut atter. Det kunne smøya lauer og indoktrinera og sier hatt ikke løft. Ta lett av den tjoi. Vi er en frals individ for paven. Men som sier, tøysla synda, og det er akkurat det som sier at skrivefralse, ja, men det her var vid, men ikke til å skrive for kjærst. Men tar du erstlartur, og varst alt, og varst er ratt, og du skriver, ja, jeg dog her. Nå har vi ho at gjøre nytt år, eller nytt vending, eller brøyde okkur år, sveiser et nytt år saman, hva sikna nøyde gjør det bare?
just det bara. Det. För det lösa det här tar man ger tar man svejsar ett år, ger ett år, man brukar kvarsfattle. Till dömes utbyggvingar, möjligheter. Utbyggving ett, möjligheter ett annat, så svejsar du det samman, så säger du utbyggvingar. Det är inte det att det är flera utbyggvingar, men det är kvarsfatt. Utbyggvingar, så du en utbyggvingar er kvarsfatt eintal. Utbyggvingar hever kvarsfatt flertal. Du kan også si utbyggvingar möjligheter, så är det flera utbyggvingar. Mittlen, ja. Så du här ska ha vite vi för sören. Men så måste du ha ett vit. Vad signar nöjd det fadar vit för? Och lite tänka sig att rätt till det att innanför en kvar grön visst du mostrar till grönerna till fullnar så fyller du ett avvist rum och så du för att söka vad ska här manglar här. Jag vill mer lunches att utbygget her akkurat her og her. Men du fyller rummet, men du utbygger akkurat avvust. Så er det innenfor alle grønner. Nå Jack 4 år av skole og Rettjavik og lærte til Snidjeva. Og alle årene har man myndlista søvo og alt det her, og design søvo, og man fører Jöknun allar þessar tøyinar, þessar fasenar, det var 20, 30, du hæsen støyler, det hæsen. Man lærte å kjenne alt, og man satt lusta i, hukte og eggløyte, og ditten datten, gjør oppgaver. Og fyrir jöknun alt. Og så endan så man livor, man fyrir så pregg og alt det der, så fyrir man gongt, men så skal man sjálfur, du veist, få røynter, og så man arbeid 2, 3, 24 år innanfor det her, du veist, og ditten og datten. Og skolen var øyt og fyllt i at avvist du sast, men så hadde vi jøkken avvist sjálfur. Og du møtast, du gong du fram, du fars rønter, jeg har lengst siden hoksa om at her, jeg hoksa om at her 20 ferier. Og jeg vet at her, du veist. Og så, nei, jeg vil trusta at her langt fram. Så kjærst du det. Du romar ta vanliga. Sars du romar det er allmänt vanliga gautikna, det er ta tumtusje bare halta, det er bare det. Det er det. Det er som det alltid har gjørst. Hva skal så er du? Vekk vidt her, altså. Du må slita det. Og hvordan vi sjálfun malen noen? Er det bare fast støypt? Nei. Det kan flytta seg. Men ikke bare kvært som helst, altså bare akkurst. Nei. Ja, talemal, altså unglingarna tåsa som tar tåsa, og her kommer okkur sort her og alt det der, sort her, sier det knapt lene. Det sa du ikke da vi var ung. Og dette og datten, jeg vet ikke hva det sier, hadde det gått så røyt, hadde det gått døme. Men til unglingaprat, en gammal med en seriøs bankaløyer, for ikke å si, og sort her. Ja, så djevn og tidsgom, vil jeg sagt, djevn og bubblegom, sort her. Så kan han säga så, nej, han tåsar örvis. Så att du till nek spår att tåsa, oj. Och här det nek vi imskir malbunar. Och så snä hever Bibeln så nekna malbuna. Och då är det så att ta det lighter in i årabok, så knappt det ständer du klampron här, BIBL. Ta märker heter det Bibelår. Ja. Först kan James så givet det kunna jeg vet ikke, 100-200 landa, nudj bibliår. Og om de skriver det om en årabok, eller om de skammast, vet du, whatever, det kan man tykke det feita problem. Jeg tror ikke, jeg lett ikke rykva til alt om det. Det er her lykkevel. Er det til? Ja, det er til. Bibliår, BIBL, og Klambron, bup.
Nu glömt vi vurst nok at innsiklet her vi under sørste ammen, ja? Det akkurat som han finner en bror som sier, you may kiss the bride, du varst, innsiklet tjunabandet vi under kosse. Vi må si av sørste ammen, for at innsiklet her, lukka som, ja, og sørste enda, du varst, ja? Så vi leta Kinko, etla Svapo, etla Grundtvig, onkla Sornas Nedjan, etla videre. Etla Høygård, sier, amen.